Er du ny her? Ja. Skal jeg vise deg noe? Ok. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Hold den opp. Hva er egentlig dere gjør på når dere er ute så lenge? Er du klar? Oi. Hva er det griset her? Jeg kan få folk til å gjøre ting. Mamma, vi har jo liksom skjønne. Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.